溢れる悪の子様。Ikke det feltet og går det da. Vi ser hvem som oppe i etter hvordan det blir. Vi gjør hvordan som helt på dette nå. Ja, kom får med seg følgende så godt med også, så blir det fremdagen der, så plutselig Høstberg opp på Nærberg. Oi, oi, oi! Thea Martinsen kom langt ut og falt inn tilbake der, dessverre! Den på utsiden etter den legger seg. Det skjer noe med svingen der, står for stående der. Ja, det er det. Det er publingen bak der. Det er med Sindre Silva. Det er Jono Sittat til Thea Martinsen. Hun er oppe på trea plass. Bak de to i teten. Ja. Og de kommer jo nå ned til deg. Og det går for seg foran der. Det er Henrik etter hit her også. Det er jo Markus Haug som kommer. Det er jo mange favoritter i junior. Olen Steinsson tar vel en av de som har press. Ja, vi er rast ut der, Jonny Hansen. Og så kommer Romstad i midten der. Der er det trangt, men Romstad greier å få seg plass, han kommer seg fra midtet. Her er det kontakt over! Eldre bortkastet, spedre bortkastet. Her er det kontakt over! Det er FN! Oi, oi, oi!
svare dette. De biler oppe på siden og bakover I feltet. Men det rett og slett på alle seks greit med. Ja, det har vi. Adrian Harsle seg på en trea av sakra nå. Og der skal vi Sivesi Nostland. Skal vi se? Oh, yes, nei, Sivesi stikker. Sivesi stikker før de andre har en mulighet. Og her og så ser vi mye langt her nå. Det Berget som går best ut av det heitrykk for dette på den andre. Oi, hva det du driver? Med en annen der oppe, det vel... Han kommer til å finne opp og hefter seg plasseringen. Island ligger på trea der, og så går vel Heimvik og Realtra. Romstad får så mye juling at den andre gangen som aldri har fått I hele karrieren og vi står med ute I Sandfjellet og det ferdig for han da
ner Steinsholt Nilsen og Nyhaven. Og Steinsholt stikker. Ja, stikker der under Steinsholt stikker I føringa. Vi ser hvem som kan følge ut av Hulgenese som får en arbeid på en annen der. Her er Hulgenese på Trystil da. Og så veldig tett bak I der. Det det, men Kara foran I tetten der Steinsholt så har fått skatt på at Vi får se om han klarer å beholde det foran egen Nyhaven nå. Har det Hølgenes fra finalen. Nå det et godt forsprang til da, Nyhaven og Kim Sander Nilsen som ligger der. Men Steinsholt vel ingen av som kan gjøre noe med. Han helt suveren der fremme, og så bremser ut veldig der Hølgenes. Kanskje bytte Stokke, Bergsjøbrenden, Asperin og Hans Andersen. Og her det veldig, veldig jevnt ut da, det så greier det, greier Bergsjøbrenden dette. Ja, og så ser vi, så går det ut av Martinsen. Tor Martinsen da. Og der forsvinner Asperin også. Og der det vilt å stoppe også, tre stykker for slalt da. Ja, han kan konsentrere seg nå, ha fart og lede an. For han ser nok det I speilet, eller han ser nok ikke så mange andre I speilet. Gjennom rundene sine her nå. Litt juling I starten der, og så... Oi, oi, oi! Ja, der forsøker jeg å ha vel, og det blir oppgjort da? Det ikke jeg helt sikker på, kan jeg heller svare på det. Men det var nok Andersen, som gjorde det litt hektisk der, tror jeg. Kommer I hvert fall Mathias Bergsjøbrenden, han har ingen problemer ut på sin siste runde der. Så slåss de litt der da, men så kommer de der og bærer. Der kommer det trafikk, ja, for de ligger tilbake. Jeg vet ikke om det var lurt å gå der og bærer, vi får se etter hvert. Det var nok litt varmt, tett etter. Ja, for de ligger det nå I trafikk, de ligger tilbake. Og det vil si at Flakko kan dra fra der fremme nå.
Silva holder avplassen sin foran i Spanger, og så Skjeveland og slåss med Olsenberg. Ja, du ser mye, der trangt I den delen der. Der ligger det foreldre, og der får Skjeveland seg igjen. Det andre ganger Skjeveland blir stående på Tæra. Ja, det det. Og Skjeveland Men den lasser I hvert fall Spangen og Skjeveland inn I alternativet. Og kommer Silva fra alternativet sammen med Olsen på hovedsporet. Det kampen av de der. Det Berre, han har nok kommet seg helt opp på banen nå. Berre ute på det og lurt I sted, men ligger det for sjette I trafikk. Men nå begynner jeg å tro at det var kanskje det. For vi gjør så mye rart der, at Berre nå bare kan jage av flakken nå. Se hvordan det går. Marker en gang til flakken. Du har blitt glad I disse marker. Kanskje det ikke sånn fin flakken I bilen, eller hva? Ja, det var han som var I margen, det kan stille! Ja, det var han som var I margen, det kan stille! Nå må du bare, Ludvig, nå det full fres! Nå skal vi se alle godt. Gratulerer så mye. Da kommer vi da med Holland, Askel, Tveit, Kristoffersen, Grønvold og Sempeland I Olsen. Og her det Kjentelig. Det Tveit? Nei, det blir ikke Tveit. Det blir Askel. Det blir Askel. Også det Olsen. Oi. Det andre bortover her nå. Det Askel, og det Grønvold. Og det andre Kristoffersen. Det de tre som kommer fra. Pressen står bak hua der. Hvem ser vel du? Sempeland Olsen kommer I gang klart. Ja, vi har jo... Hobeck og Øystein, og Hobeck og Øystein står om de første meterne der nå. Og så de klarer å vinne der. Øystein, det Øystein, og så kommer Hobeck. Hobeck og Hobeck, det pent forbi der vel. Ja, det tenkte vi på Hobeck I hvert fall. Absolutt, det Hobeck som leder han. Ja, og Norge og Norge og Norge. Ja. Og så vi Det for det Hobeck med seg av en gang. Grønt opp på Dukar og Stikete. Kristian Hobeck, Høllestad, Austaren, Storbeck, og så det kamp lenge bak der. Ikke til, vet du, hvordan skal vi angripe dette her nå? Nå har vi en liten fordel, tenker du? Rast ute sammen med Martinsen og Traven da. Ranset opp til, går vel I Teta gjør det foran Martinsen da. Ja, det Og han gjør det, Traven der. På innen av Tobias, og Tobias som ga uke, og Tobias som svarer opp igjen, og så det Ølby som forsvinner.
Vi har hjulet til bilen der. Og det ikke kjørt bort. Sande Tobiasen, det var forbikjøringen sin, men hvordan gikk det med deg selv? Det var det selv. Det går ikke. Ja, det var ikke sånn. Oi, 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 oi. Nå hopper vi over Norge. Sande Tobiasen, det så ut som han hadde bygd seg på venstre framhjul. Klemmer ut. Båstad Løstegård, Teigland, Haugøyen, Bjørnås. Ja da! Ja, bra start med Bjørnås. Skikkelig bra start med Bjørnås. Bjørnås og Løstegård. Oi, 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 oi! Det er Løstegård som har innrannet mot greiene. Bjørnås er på en gang. Bjørnås er på en gang. Det er 10 og 10 nedover der. Det er da Løstegård som du drar i fra nå. Er det det? Men even Bjørnås, han henger seg på. Men så har vi nesten på det. På de første meterne, og Steinsvold greier vel å stikke ifra da, ja da kommer, går i teten Steinsvold, og Stavar føler, ja da, han har føringen der, skal vi se hvem er som greier å være der, Marius Andersen vel, da rekker han på bak bort av Stein, ja, og så meg var det ned der, da, Marius Andersen som er der, og det er Brygfjell som er rast etter med 2.45, det er Bjørn Farano da, Kristoffer Brygfjell, det er Lisbjørn Abrahams der, men det er ganske fin. Og så styrer vi da Lisegård på Brygfjell. Lisegård skulle stå med, Lisegård Abrahams skulle stå med. Og da så kommer vi ut og helt opp her. Så vi ser, vi får finne at han får der. Lisegård Abrahams er der gode. Det er tre knagere der fremme, det er Polines. Jo, hva heter du da? Ja, hva heter du da? Hvor mange er 97 på hele landet? Eller 96, 93? Skulle vi si?
som går til å dra i land dette her ser ut som, og nå strekker seg litt ut, nå vel litt her avklart dette hitet her da, da. Gir vannstykkekoppene til start i første omgang, slik fikk start på platta, Sander Tysveie Fosseit som får med seg litt feir her på slutten av dagen, foran Adrian Harstestad da, og inne på trea av Martin Linden Havre, så roter Johan seg til, da blir det flere poeng på Vilma Åsheim, så går det til den fjerde og får da med seg 3 poeng og handler på 20, får vi se om det holder til nå, Johan seg blir stående. Ja, det var det for innledningen, for å se halvtimes pause, og håper på å kjøre i gang finalen igjen om en halv time. Det det vi satser på, får vi se da om det noe... Det noe Julia Venstre som... Da kommer seg første gang av Jenter. Ja, det bra start her. Det så oppstått og bra det til helgen. Det det for å kjøre det her. Så Lien bør jo ikke da gå opp og kjøre inn på noe der nå. Ja, for jo mer kniing det er foran i teten her, Ransodokken. Og der kan Lien bare se sitt snitt og også komme inn på det. Litt mer og mer guller, men nå, Ransodokken, skal du lede av nå? Skal du få deg litt mer forslag nå? Ja, Romsa har bare... Skal du kjøre knirkefri bil, ja. Eller hvordan skal dette gå? Han har jo kjørt fort i innledningen, men han har gjort mye rart da, fordi man har hatt 2 hitseire. Og Petter Romstad bare følger og følger og følger nå. Ja, står det på tavla der nå, står det 3 runder igjen. Ja, og altså, dere ga uttrykk for det selv også, det var litt spennende. Kjører vi her borte, det er veldig feil av borte, men Romstad får ikke noe sjanse på alt platt. Absolutt ikke! Nei, nå Lien det mye nærmere før. Nå en trio da, men det blir det nå. Ja, det har blitt det. Det har gått på flere meter til Rundstad. Rundstad går nå. Da ser Lien opp på A. Rundstad er det første som går med dem. Vi ser det. Dere nå, altså jager altså dere nå, og stresser golingen nå. Jeg ville ikke vært sånn der jeg alt for trengt helt enda, hadde jeg helt Ransodokken kommet fra nord og leda E-finalen, Junilandsfinalen 2018 i dette øyeblikk for å gi Og Kristian Lien, og kjøpte den opp, og du blir å stikke fra. Rundstad, og går i
Joker, altså til å holde den plassen. Nå er det Kristian Wien. Holder vi deg, Joker Kristian. Hvis du skal gå videre nå, så får du dra fra deg. Så er det noen som slåss bak her nå. Romstad er på rasslokken hele veien nå. Se på Romstad. Du sier. Det er ikke frisette Romstad. Kristian, så kommer Ransenokken og Romstad der. Kristian Lien kommer seg ut. Dogen likt med seg. Kommer seg forbi da på Romstad. Nei, ikke forbi Ransenokken. Magnus Ransenokken kjører det feilefrittet inn i sitt tur. Kristian Lien er på. Kristian Lien og Romstad har nok en. Er nok borte nå for avansemang. Kommer du igjen med Kristian Lien prøver seg med siste meter da. Det blir en løsning for Romstad. Finale 2018. Nå er finalene i gang, og vi sender Magnus Ransenokken fra Gol opp i D-finale. Kristian Lien har plass da, Petter Romstad inn på trea, fjerdeplass kommer inn nå, det er da Vilma Åsheim, femte går da til Even Bjørne, så sjekke da til Martin Sveen. Ja, uheldig nå i finalen Martin Sveen dessverre. Hva sier Martinsen og Magnus og Ransenokken? Ja, ready to race! Og vi kjører, det er Mytling, og det er Ransenokken som har stått på hver sin klokke der da. Der, så kommer vel Marius Johansen Kronsøfferen. Han får seg en stund av Mytling. Han fikk seg en stund av Mytling der, og Mytling har gjort det. Han er på feil, og så skjønner det hele veien bak i dag. Ransenokken, Mytling på Marius Johansen. Ja, så er det en som styrer, det er Martin Haugen som styrer utgangen i hovedsporet der. Åh, Ransenokken, Mytling og Jarko Hansen, Haugen! Hestbarn er ute av alternativ der forbi Haugen. Mats Martinsen brøyt der borte på første runde. Det ryker fra bil til Ransenokken, det er fire runder igjen. Det ryker bak hjemme 2 til Ransenokken. Ja, skal vi se hvordan dette her går. Det er gøtt, det er gult, det er en kong. Så tidlig, det ryker bare mer og mer av MR2. Det har føringen foran Martin Mytling, medlemsføreren. Å, herlighet, Mytling. Får du gjort noe med Ransenokken? Ja, Austarne kommer bakfra på trea. Han har vært med i det spillet der, så han er langt bak. Ja, han har vært tilbake dessverre. Det har vært lovlig mye action her også, det får vi jo si. Ja, vi har tre mye, bare en her nå. Ja, da står det for... Veldig, veldig bra i Mytling nå! Det taper man på! Og inn i alternativet med Mytling nå. Ja, vi tar den nå. Da kan du få besøk av Austaren nå.
Og nå er det virkelig kokingen bak oss. Ja, jeg så noen fransebakken. Da er det en kamp der gudstjenester. Vi kom med Austal. Austal er oppe av nå da. Austal er oppe av nå. Og her står det 200 igjen, står det. Jeg tror man ser tallene her borte. Det er 200 igjen. Ja, da begynner jeg å bli spent på en gang. Holder den inn? Ja, holder den inn, Ransedokken, gjør det! Ja, det gjelder jo sånn at den holder ut av øyehjertet, hvis ikke det er sånn. Ja, og kjære publikum, det er nok lovlig spennende inne i MR2-en. Ja, tverrer her nede, så det er jo ikke biler i driftstart her nå. Nei, det er det, nei, men ikke. Men Midtlin kommer seg gå igjen, men i hvert fall. Det gjør. Og med Rønstokken er litt over rundt igjen nå, altså. Og leder med over en halv runde på de andre personene. Her er nå Midtlin kjører for lite, da det var i hele frontruta. Oi, ja, her var vi jo det. Det var jo mange som var uheldige i denne D-finalen her. En runde til holder den bilen din. Går ut på siste runden nå, Magnus. Ja, det durer da. Ja, det durer og går. Det er ikke hun som holder den verdige planen. Her har han vel sikkert bare bestemt seg for å holde helt stund. Ja, må det. Hvor lenge det går og går. Må det så holde. Det går gjerne med noen minutter, så han får litt ekstra tid der også, hvis han kommer seg inn på fortest mulig. Åh, han har litt langt ut også, men ikke plagsomt. Austal har skikkelig teknisk problem å bli tatt inn av Midtlingen der, så han er jo snart runden foran disse to. Ja. Han er vel slutt, rett og slett, Austal, tror jeg. Akkurat da kan vi se hva Austal velger å gjøre. 200 meter igjen for Magnus Rasedokken. Der er Midtlinga går igjen, jeg tror han skal komme helt opp foran Austal. En Magnus Rønstokken, nå kan du vel sette dette her fri og trille inn. Ja, dette er halvtid, dette er Magnus Rønstokken. Få MR2 nå, Magnus Rønstokken. Fantastisk finalerunde så langt, Magnus Rønstokken, NMK Gol. Og så får vi ønske lykke til å holde temperaturen i orden på MR2 for neste vending igjen. Ja, vi skal også følge de andre ringene her da. Der Midtlyng, ja, Midtlyng styrer der da, på Bergsmart tusen og han er ute på søndags tur. Ja, Midtlyng klarer seg å føre. Kommer noen gang der, og Midtlinger ja, forbi. Da får du greie den svingen der, Midtling, men det greier du jo ikke, så da kommer Austal tilbake igjen. Ja. Da ser du ut som Austal skal få. Ja, så er det vilt! Ja, da er Austal tilbake igjen, og da får han Midtling. Ja, Midtling tar seg kjegler, som var det siste han gjør. Å, hører jeg det med mikrofonen din. Makan så tøft, da er vi ready to race. Ja, vi er i gang med en bra start da. Ronsimen Larsen, han stikker og går i fred frem der og går i fleten på Ronsimen Larsen da. Har med seg Harslestad, og så er det Sæveland og Lørdag 10 og 20 der. Det er Lørdag, det er Lørdag 10 og 20 der. Lørdag som er med. Hosen Gjersen der på en fjære, så kommer Løland tilbake igjen da. Ja, han gjorde det egentlig, jeg sa at han snurret, for det så ut som han skulle gjøre det med farta han hadde. Men han bare tverret, så kom han seg inn på banen igjen. Skjeveland, Skjeveland i alternativ kommer ut rett foran Løland der, Skjeveland. Og så Gjersen, Hosen Gjersen, men jeg har også vært i alternativ, to stykker som har vært der da. Ja, men fra i tid så er det jo to mann som slåss. Det er Trond Simen Larsen som har fått en del meter nå til Adrian Arslestad. Ja, han har det og fjellet han også. Han har satt seg på nå og har alternativet i Vargård. Ja, han kommer jo ut derfra med en heller bil. Han har det bra for andre nå. Lørdag har høy temperatur i går for sin. Han sa det, altså.
Ja, til venstre med Trond Simen Larsen. Går han nå, og kommer han ut i tid. Da mye gjort for Trond Simen Larsen. Ser ut som det han som drar dette her nå. Det Harstestad som nærmest, og så det Skjeveland. Og så det Bryte Lørdag som skryter også. Olsen Gjersø. Det bare tre biler igjen her. Der går Skjeveland på inner. Av Trond Simen Larsen. Og så Adrian Harstestad framme. Adrian Harstestad ut her. Dette ikke ferdigkjørt. Skjeveland på Ambo. Vi har Trond Simen Larsen på trea. Her det tøft, og det tre runder igjen å kjøre enda. Oi, Adrian Harstestad, der du brei, men du på bolig igjen. Akkurat så vidt der foran Skjeveland. I det skal sende dere bakre tre. Herreven og vi nordfranske publikum, men du igjen. Simen Larsen da. Vi ser nå i målet med forbi Løland som flykjørt der oppe da. Det går ikke fort der fremme med Harstestad heller, nå ser det ut som. Men han greier å holde Skjeveland bak seg. Han gjør det så vidt der, men Skjeveland har noen lure triks du kan dra fra på. Kurtsen. Går Løland på Kurtsen, og da har vi tverring av Løland. Her står det mellom disse to der fremme til å si. Er de to som skal avgjøre denne C-finalen her da? Adrian Harstestad, og det Mats Skjeveland. Ja, det var Trond Skjeveland går. Skjeveland går på der, og Skjeveland oppe i tett, og samme seg hjelp for oppe i tett, og Skjeveland som går i føringen nå foran Harstestad. Hva synes du nå, Harstestad? Noe mer å hente til å ta kappplan med Skjeveland opp i Nordre for å gi publikum. Ja, hvis det forandrer seg opp og ser på publikum, da kan vi bare løse av. Innsatsen, for at dette også må sies å være litt av en elbilbit. Og så Simen Løland og Trond Simen Larsen, som begge er blitt stående igjen. Begge kostnåførerne fikk tekniske problemer og blitt stående. Mats Skjeveland har vi kontroll nå, og går Harstestad inn der, og Skjeveland bør vel ha kontroll nå. Det er vel en runde igjen når Skjeveland skal frem til passere Mats Skjeveland. Da har vi Olsen og luskene etter, og han passerer jo nå. Løland snart han også. Ja, han har garantert en treplass da, Olsen Gjersø. En runde igjen der for Skjeveland. Ja, og jeg tror at vi får også Olsen Gjersø i mål. Ja, det ser i hvert fall sånn ut hvis den fortsetter som gjør. Der har du åpenbart den noen, kanskje. Da fungerer det i hvert fall åpenbart den Skjeveland, da er det ikke noen tvil om. Absolutt ikke. Full kontroll på etter det samme seg Jæren Føreren. Det har nok lagt veldig godt merke til i det han fortsetter i hovedsporet forbi også da Trond Simen Larsen, som tverre ble stående dessverre. Ja. Men nå kan vi bare følge litt færre biler, og da vil det vel naturlig nok være litt enklere. Men det er jo Skjeveland der fra. Det er Skjeveland ingen kan ta fra. C-finalen, Mats Skjeveland samme seieren videre til B-finalen. Inn på A-plass Adrian Harstestad på Nærstam til. Og så skal vi ha inn en bil til som greier å komme så langt som i motmål her. Det da Hans Ivar Olsen Gjersø, så får du ta en treaplass i denne C-finalen. Sånn så skal vi ha på plass en markør her oppe, og litt bergning. Ja, den tar jo litt av det tiden, da tar man en vannklunk igjen, Ove. Gjør det du, det er Hans Ivar Olsen i Gjersø. Jeg er nok fornøyd med dagen der han går inn til den treaplass. Han har gått rett her nå. Ready to race, Ove Sundsen! Det er kjempestart da, Steinsson der. Det er Steinsson som styrker seg med Løvner. Jeg tror denne før er det som går der. Det er Steinsson der, Løvner. Så kommer Bergsenbrennen. På de to der er det mye Løvner. Se Ole Endre ned i søndre avsfaltslinjen her da.
Det løvere som går, og det Berre, det de to som går I alternativ. Og fra trea og fra bakre posisjon. Og her vil favoritten av hjemmeførerne, Ole Henrik Steisholt, som fører han her da. Bergsjøbrennen holder av Skjeveland trea, Bjerkset fjerde da. Det de to som har vært I alternativen. Det fire rundt igjen å kjøre. Det fått en del meter da, Ole Henrik Steisholt. Å, herlighete! Går inn Ole Henrik Steisholt som skutt ut av startrekka, og så fortsetter det så. Men se! Går inn med direktor Bergsjøbrennen mot oss. Han Står I den størrelsen der, Bergsjøbrennen. Ja, der har vi Skjeveland inn I alternativet. Her, det kommer ut på trea bak Bjerkseth her da. Ja, foran nesten Løver. Ja. Løver har vært inne. Bjerkseth får problemer. Her Skjeveland opp av han. Det tre runder igjen da for Ole Henrik Steisholt. Leder jo nå med mange hundre meter her nå. Bjerkseth har problemer. Det vært på det fortsatt på han, så får det problemer. Skjeveland holder han nå da. Og Ludvig Berre. Ja, fjerde. Fjerde. Tre har vært I alternativ, men det så langt fram til Steinsholt. Tenk for noen følelser Steinsholt sitter og tenker på nå I en B-finale hvor det går så ellevilt bra. Mon tro om han ser avstanden til Skjeveland. Mon tro om han bryr seg om noe annet enn å bare føre denne vidunderlige farkosten sin på hurtigst muligvis, på heftigst muligvis, gjennom mordere nå og opp til hjemmepublikummet på fjellet. En runde igjen når Ole Henrik kommer til plasseringen da. Ja, og Ludvig har du løst det. Og så trøkker alle som kommer og ligger på avplass for trøkker. Og det får også Skjeveland. Hvor står dette Skjeveland? Det Løver og Berre som slåss nå da. Oi, oi, oi! Berre! Berre prøver å gå på ytre av Løver, men Løver svarer igjen. Kanskje Skjeveland får noe mer fart I min igjen. Ja, det Løver som kommer først ut på Skjeveland igjen. En skikkelig fight bak der. Det blei det gitt! Der. Ja, det kan nok koke litt. Gjør det. Gratulerer Ole Henrik Steinsholt klar for dagens A-finale. Ole Henrik Steinsholt. Og gjøres det klart dere I depoet på plassplass her. Ja, nå applauderer hele finalen. Nå feires det inn hos Ole Henrik Steinsholt. Arma går helt vilt rundt inni der. En Ole Henrik det blir dobbelt til Grenland. Espen Løver tar av plassen. Mats Skjeveland tar trea. Ludvig Berre tar fjerde. Det bare å begynne å fortsette å klappe. Det klart. For A-finale, landsfinale 2018. Og det kjøres. Det målet av oss her er støtte. Det Ingsund, det Sivesund, det Steinsund, det på mål.
Hörde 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 Lestegård här, det är hovedkväll och så har han kommit sig upp där då på en fjärde då Steinsolt, där går Hobeck i alternativen, får med sig Svardal där. Och där kan det se ut som det är stopp för en sikstig här ute, det är fem bilar igen och det är Emil Sivesen som fører han här då, foran Lars Lestegård då. Vi har Steinsolt på en tredje her nå. Det er Hobeck på en fjerde. Se på Løsgaard nå. Nå er han så nærme sine sin nå. Lars Løsgaard får i Oslo med mot oss. Hvor er han der? Får du det? Og i sturen nå er han veldig spennende. Hva skjer om skapet for deg? Hvor er han der? Hvor er han der? Kjører bort uansett unge her Sivesen i føring her da. Ja, han gjør det, han har det. Hvor er alternativ nå? La Lestegård nå, så sier Steinsolt overtaler. Eller kommer du ut? Du kommer ut rett bak Steinsolt, ja. Ja, Lestegård, det er Steinsolt nå. Hva sier vi på tiden da, Steinsolt? Det forbi Steinsolt. Det kontakt med de to. Dette gangene Lestegård, men det blir ikke noe kamp nå. Har jo plass til Steinsolt, og Sivesen må gå på bakfra mot Steinsolt. Hobeck ligger på en fjerde, og det enda 300 inn å kjøre. Det det, og det fortsatt Lars Lestegård, litt langt ut på deg, Lestegård. Ja, Sivesen. Nå går Lestegård på denne runden. Det er Lestegård som tar sjansen nå. Nå går Lestegård. Får vi se. Du greier ikke Steinsolt. Du greier ikke Sivesen. Da er vi avgjort her nå. Nei. Ja, så er det veldig greit der. Det første feil du har gjort i dag, Sivesen. Det gjorde du nå. Men du går på innre av Lestegård igjen. Vi er ikke her. Er det ikke over. Nå blir du for greit. Til og med du, Sivesen. Og da er det. Da er det Steinsolt, og det kommer ikke så der i køringen, to runder igjen. Foran Lestegård, Hobeck på tre, og Lønland på fjerde der. Fire knager i tett nå. Nå rattes det vilt der, og det er Forsborg. Han gir det her nå, i oppforskningen. De var litt bra med Sivesen sin her i stad, men det er jo Ole Henrik Steinsolt som klatrer det. Det er Ari fram og Steinsolt, og det står Hobeck. Men Hobeck, og så er jo da det var en fjerde der, det tepper og vann, tre av fjerde bremser seg inn der disse tre nå med Steinsolt på hver stykke. Steinsolt får holde på igjen. Og så er det oppe på Hobeck da, Hobeck, og så er det slutt på Lestegård, slutt på Lestegård, og det er Svardal så på ham nå, det er Svardal så på ham nå. I det Steinsolt kommer, så er det teknisk feil for han også. Og det er en runde igjen av med Svardal her. Det er det, nå er det med Steinsolt, det er Svardal. Teknisk på Lestegård. Nå er det Hobeck på den trea plasseringen. Ja. Men det er på Svegen, håper fortsatt da Svardal. Det er Steinsolt. Det er Svardal. Det er tilbake Svardal. Det kommer en dikt der. Det er tilbake Svardal. Så har det glede for Steinsolt. Det skal avgjøre stå i det siste tvinget der. Det er bare på Steinsolt. Det er på å presse Svardal. Vi skal gjennom en og sånn sving til før vi får vågen. Og Steinsolt prøver seg til Svardal. Gå på inn i Svardal. Gå på inn i Svardal. Steinsolt, det var min Svardal på siste meter. Det blir uledig Steinsolt. Gå på hjemmebålet. Halv meter. 23 gammel Svardal. Inn på 3 av Christian Hobeck.
på finalen i på fjärde där Emil Sivensen. Nå, Ole Halvor, nå må du ned og få meg til. Ja, herlig! Opp på taket der. Så skal vi tre deg ene armen dønn i været. Nå vinneren koron den Ole Henry Steinsvold! Og gratulerer så mye! Ja, tusen takk. Jeg fikk en smell i første ring, så vi var et jævlig kjøre. Jeg trodde ikke det hadde kommet på andre plass igjen. Så fant jeg luke på inn her der, og gikk på ham da. Og det der var på toppen! Svardal tar en tur inn du også! Gratulerer så mye! Hva skal vi kunne si om det var finalen? Det var helt vildt! Det, jeg tror aldri jeg kjørte en det skjedde så mye. Så var det en stor førerfeil som hadde tatt på seieren, så... Bare prøv å ikke gjøre det igjen. Og dere skapte gjennom meg både energi, dere skapte spenning. Her var det glede, dette her var jo helt rått. Det var helt fint. Det er en fin helg å ta med seg hjem til Kolsmo, dette her. Ja, det er absolutt en fin helg å ta med seg hjem. Virkelig, altså. Gratulerer så mye nok en gang. Tusen takk.